God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn Fredrik, og i dag så jeg tilbake med et nytt pøssemapp på kanalen. Det virket som dere tok veldig, veldig godt imot det forrige pøssemappet som har spilt. Det var en ganske avslappende episode, så derfor tar jeg å kjøre på med et napp til. Så hvis du liker denne serien her, eller hvis du liker at jeg spiller pøssemapp, så ta gjerne og legge en tommel opp og vis din støtte i kommentarfeltet. Så da tar vi bare å kjøre på. Settings skal være på, cloud skal være av. Skal vi se, har vi av skyene? Hvordan ser man det? Der er clouds off, run distance på 8 chunks. Hvor mye har den på? Er den på 8? Particles er på, brightness fra 75 til 100. Hva er den på? Ok, da tar vi den på 100. Så å si creators, bla bla bla. Og da... Da tar vi bare å hoppe inn. Alright, skal vi se, der er vi tilbake i en lobby. Og den heter Levitation Map, heter det der mappet her da. Level 1, level 2, level 3, level 4. Ja, vi har mange leveler. Ok, den er supert, da kjører jeg på igjen på green stage. Ok, hva skal vi gjøre her, sier jeg? Hva skal vi gjøre her? Skal vi hoppe opp, eller hva skal vi da gjøre? Kan vi trykke på den her, kanskje? 3, 2, 1. Hva skjer nå, egentlig? Ah, vi flyr oppover, da. Dette er litt som det dropper bare oppover, rett og slett. Ok, ja, men det er greit. Dette er jo spennende, da. Dette er jo faktisk ekstremt kult, da. Skal vi se, kanskje vi skal dra her? Og så, åh, det er så nærme, det er så nærme. Dette tror jeg kan bli faktisk ekstremt vanskelig, og det her er sannsynlig bare å gå fortere og fortere. Jo, hvor vanskeligere blir det, skal jeg si. Jo, hvor høyere opp i level vi kommer oss, så da kan vi sikkert gå over her. Men hvor er endestasjonen da? Hvor skal vi liksom slutte av den? Er det oppe her, kan du tro? Det er sikkert oppe her. Det var det, og ja da, se her ja. Herlig. Level 1 finished, og level 2 unlocked. Ok, supert. Da har vi regnbue-map. Ok, og her skjer nesten ingenting her, men hvis det går opp her, så tror jeg at vi skal være ganske safe. Å fy flate, nå går det fortere, vet du, det her er sånn, det dropper bare oppover det der. Ok. Men det er jo spennende, det er veldig spennende. Skal vi se, nå blir jeg egentlig ganske forvirret selv. Nei, kødde du. Så du flyr rett og slett oppover da, gjør det, ved hjelp av dere levitation, så det ikke er dropper. Det er, jo, det er basically dropper bare oppover, er det. Ok, hvor skal vi nå da, hvor skal vi nå da, vi må gjennom her, vi må gjennom her, å, vi må gjennom tette bilene her. Å, fy flate, da går det her bra, det her må gå bra da. Sånn, der, og så må vi bevege oss litt ned her, og så må vi hit, må ikke da. Jo da, det gikk fint, det gikk fint, det gikk bra. Å, det gikk bra, men i fy flate, hvordan skal vi liksom kunne å klare det her da? Å, dæven. Sånn, der, litt lenger frem, nå klarer jeg den, jeg klarer den, ja, yeah da, yes, jeg klarte den. Herlig, level 2 er jeg ferdig med. Da hopper vi over til level 3. Og den skjer litt, det skjer også som et kjellet, jo. Litt sånn døden i hodet, og litt sånn hele pakka der. Back, og, ok. Da kjører vi på. Go! Og nå går det fortere og fortere, altså. Nå går det fortere og fortere. Jeg gruer meg til slutten. Jeg gruer meg, så det gjorde meg til slutten, ass. Fy flate. Men, som det sikkert skjer, så går det jo faktisk relativt ganske bra, også. Skal vi ha litt småkrasj og sånn, men det går fint, altså. Det går bra. Vi flyr rett gjennom sånn, og så må vi her, nå her, ja, åh, ja da, vi klarte det. Herlig, level 4. Da, her er level 4, ja, det er level 4, da springer vi dit, og nå er det faktisk soppa og hele pakka. Ok, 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 skal vi se hvis vi tar og hopper dit, sånn, og så bare kjører vi, nei, hva er det du, vi har sånn effekt på oss, sånn at det skjer som at vi er full, eller sånn at vi liksom føler at vi er full. Og det her kommer vanskelig, ja, selvfølgelig, de her gjør det ille. De her gjør det skikkelig ille. Å fy søren. Gjennom her, tror du? Går det her? Kanskje? Det gjør det ikke. Å, det er med. Hvor skal han der da? Skal jeg her? Skal jeg hit? Skal jeg hit? Å, hvor vanskelig. Å, herregud, hvor ekkelt og samtidig så vanskelig. Å, fy flate. Det var jo egentlig ganske moro, faktisk. Der, og så gjennom hit. Oi, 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 si. Skal vi gjennom her, og så skal vi gjennom der, og så skal vi gjennom der, og så skal vi gjennom dit. Så det er liksom greia at vi ikke er ferdig for å... Herregud. Der, sånn, så skal vi gjennom her, skal vi da? Det skal vi, og så skal vi gjennom her, og... Å nei, å nei, å nei, å nei, å... Ah, hvor vanskelig, hvor vanskelig. Skal vi gjennom... Å, fy på deg, nei. Ja, jeg hørte det, jeg hørte det. Yes! Ja! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, gjennom der! Ja, klarte det, seriøst! Å, herregud, det var ekkelt, og det var vanskelig, og det var egentlig ganske irriterende, men vi klarte det. Vi klarte det. Herregud, at vi virkelig klarte det der, og nå skal vi faktisk til helvete, nå skal vi til Nether.
Og se her, ja. Å, fitte katta. Sånn, så på repeat, og så kjører vi. Nå kjører vi gutter og jenter. Kan vi vel hoppe ut her også? Oi, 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 åt det. Nå blir det fort, ja. Nå begynner jeg, og de har satt opp tempoet. Gjennom her, og så gjennom der, og så kommer en vifte med noe slag her nå, og så... nei! Ok, så det går fint om vi faktisk tar og bare rører taket. Det går fint, men det går ikke fint om vi stopper. Da bare liksom quitter den. Da dør vi. Hvis vi stopper i veggen. Hvis vi bare puncher borti, sånn her, eksempel, det går fint. Så da skal vi bare gjennom her, og så jeg må sikkert gjennom hit, og så, nei. Sånn som der stoppet. Og det går ikke. Men her blir jo faktisk ganske vanskelig. Her tror jeg det blir ganske vanskelig også. Trikset er vel å finne den plassen hvor det ikke er så mange blocks, chat. Men alle sammen har jo tenkt på der var det blocks hele tiden, vet du. Så kanskje det å ikke gå i midten heller er det lureste. Du ser sånn, nå må jeg ha fått til midten nå. Nå må jeg ha midten her, om ikke da. Det må jeg heller ikke, jeg må ikke her. Nå stopper jeg. Åh, klart. Ok. Jeg klarte den. På et eller annet magisk vis så klarte han der, faktisk. Kjempepartig, kjempemoro. Sånn, og så over til level 6. Dette går jo så det synger etter da. Og nå er vi faktisk under vann. Vi er faktisk under vann gangen her også. Oi, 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 oi. Og nå begynner jeg å bli tempo, vet du. Nå begynner jeg å øke tempoet. Oi, det bytta i alle dager. Hvordan går det an? Hvordan det går det an, si? Ok, take nummer 250 sikkert. Skal vi se, nå er jeg på det. Nå har jeg feilet 11 ganger, det er alt for masse. Men nå klarer han, ja da. Yes, da er klart faktisk. Nå klarer han etter så mange ganger. Supert, da kan vi bare gå frem og tilbake. Og hele pakka, det er super uvant. Og se at vi faktisk går nedover, oppover, i stedet for nedover. Men, da klarte han, endelig. Klarte han, skal vi se, kan jeg... Der ja, herlig. Super dupert, mega dupert. Da er vi på level 7, og nå gleder jeg meg til, for her er det et snømapp. Og det er med alt... Nei, det er med alltid spennende. Når vi i alle fall kunne prøve i alle fall spillen, skal vi se sånn. Back står det der, men vi skal oppe, vi skal ikke tilbake. Ok, hvor fort går det nå? Nei, men jeg synes det er bare artig, det går superfort, jeg. Det som jeg synes er artig. Sånn, der, og så skal vi gjennom dit, og så... Nei, da. Det mappet her tror jeg kan bli skikkelig utfordrende. Skal vi se, kanskje vi skal ta og så dra der, sånn for dra veien her. Let's go, sier jeg bare. Nå kjører vi ut der og jenter. Poiker og hele pakka. Neida! Halleluja, sier jeg bare. Halleluja, sier jeg bare. Jesus Christ, hører du meg? Fy flate. Går det her bra? Går det her faktisk bra? Det her går faktisk bra. Åh, det går ikke bra. Det går bra. Ja. Det er så uvant å gå oppover i stedet for nedover. Det er så uvant å gå oppover. Å fy flate, det er så uvant. Det er jeg ikke vant til i hele tatt at det går oppover i stedet for nedover. Ikke i hele tatt, men her ble jeg trappet uansett. Det var jo ikke bra i hele tatt. Sånn da, og så er vi tilbake på det der lille raidet mitt. Hvor ting skal gå bra, ikke sant? Da er vi tilbake på det her, ikke sant, Fredrik? Sånn. Men husk at det er bare rommet én blokk da, og ikke to. Sånn, og så gjennom der, og så gjennom der, og så... Ikke feile noe, så bare. Ikke feile noe. Fokuser på å klare deg, Fredrik. Fokuser. Ja da. Yes da. Ja da. Jeg klarte det. Herlig. Og da er vi over til level 8. Begynner å bli vanskelig. Det er to maps igjen nå. To stykker igjen. Nå er vi tilbake på det enda. Nå er det faktisk sten og hele pakka her nå. Sånn. Der, hva kan jeg by på å si? Oi, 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 oi. Nå går det fort her også. Sånn. Tilbake. Opp hit. Der, meg gjennom der, vet du da. Neida, ok, så jeg må gjøre noe raskere. Det gikk fort, ikke fort. 2, 1, og kjør. Sånn, der, og så må jeg opp dit, så må jeg gjennom her, og så, jeg må gjennom det lille hullet der for å klare det. Jeg må det. Jeg må rett og slett bare gjennom det lille hullet der for å klare å liksom komme over. Hvis jeg gjør sånn da, hvis jeg gjør sånn, så starter jeg bakover da. Der, sånn, og så må jeg bare gjennom dette lille hudet der, sånn, og så må jeg bare gjennom dette lille hudet her. Der, da klarer jeg det. Herlig. Så det er om at det er for langt, altså, bare. Skal vi se, sånn. Og så kan vi vel dra hit, og så gjennom her, og så gjennom der, og så gjennom her. Og gjennom her, og der, og, nei da. Åh, fy flate. Åh, der da. Åh, det var litt artig, det var litt kult, samtidig som veldig skummelt også.
Yes da, herlig. Da vi over på level 9, et av de siste, neste siste mappet. Og da går vi over til, vi går over til Bull. Og da ser det sånn her ut. Nei, så morsomt, litt sånn barnslig tema, men det er superartig. Se her da, her går det kjempefort. Jeg tror det skal gå fortere, altså, jeg tror det skal gå veldig fortere, men det gjør ikke det. Denne tror jeg faktisk kan bli ganske enkelt også, å gjøre også. Det tror jeg kanskje ikke. Jo da, den blir sikkert det. Nå beiter jeg bare litt på hvordan det her går, så jeg kan få se ut egentlig, så den... Her kan jeg holde meg så å si ganske langt ut. Jeg kan holde meg så langt ut som overhovedet mulig. Helt frem til jeg kommer til det oransje partiet. Og så skal jeg sikkert gjennom der da. Det var akkurat det jeg trodde. Gjennom grønn. Så gjennom der. Og nå er jeg for langt ut. Så da kommer jeg til å dø. Ok, så da vet jeg litt hvordan det går. Det går litt sånn inn og ut og frem og tilbake. Eller pakka der. Så men da har jeg strategien i alle fall klar i hodet på hvordan jeg ønsker å gjennomføre det. For da vet jeg hva jeg skal gjøre. Så jeg må sånn der. Som er... Åh, at jeg ikke er det der. At jeg ikke er det der. At jeg virkelig ikke er det der. Sånn. Der. Nå er det mye bedre. For nå vet jeg litt annet på hva jeg skal gjøre, ikke sant? Og så... Ut dit. Ja da! Olé! Herlig! Da er vi tilbake på level 10. Vi skal på level 10 nå. Og det som er end. Ok. 2. 1. Ok. Skjønte du noe av meg, eller? Jeg tror jeg skjønte litt av meg, egentlig. For at jeg skal hit, så skal jeg ut igjen. Skal jeg der? Jeg ser ingenting, vet du, det som er greia. Jeg vil lure meg på at jeg ikke skjønner noe av... Åh, du! Du! Altså, hvordan overlever dere? Jeg bare... Hvordan overlever dere? Hvordan... Nei! Lurefaks da! Lurefaks! Hvordan skal jeg klare det der da? For real liksom, hvordan skal jeg klare det der i hele tatt? Greit, det går veldig, veldig fort også. Sånn, der, og så skal jeg dit, og så skal jeg her, og så skal jeg gjennom her nå. Og så skal jeg gjennom midten igjen. Så skal jeg ut igjen, for her var det obsidian. Her er det ikke sånn gap, vi kan hette. Dit, der, og så gjennom hit, tenker jeg meg. Åh, det var nærmere, det var så nærmere, det var så nærmere. Gjennom her, ja da. Ja da, ikke gjennom hullet. Sånn. Sånn. Der, vær snill. Vær snill. Åh, ja da. Åh, ja da. Jeg gjorde det. Her bak, jeg fikk faktisk absolutt alle av gymmen, så. Åh, yes da. Jeg klarte absolutt alle mapsa. Alright, super dupert, mega fantastisk. Da klarte jeg dere her pøssemappet her også. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge en tommel opp, ta gjerne og kommentere, ta gjerne og abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så ta gjerne og følg meg på Instagram, Facebook og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha bra.